Ja, da vil jeg avslutte dette, Jannecke, med å tromme for visdom fra Nord. Så denne trommingen går til det du gjør, og det vi har sagt, og andre har sagt i disse videoene, så at det spres utover det store globale samfunnet og lille samfunnet. Så ok. Tok med seg noen blad som en bok og førte det rundt, spredde det ut da. Og så jeg dette listreet helt klart lyset av det. Ja. Så fint. Tusen takk, Eirik. Og lykke til med arbeidet ditt videre. Takk selv. Takk. Takk for at dere så på. Masse lys herfra. Ha det bra.